mange år har vi hatt skreverhaken? Det er vel femte året nå. Rekord i år? Gå for det. Steinar, hva er det som er med å kjøre skreverhaken? Hvem som er med? Nei, det er jo rubbel og bit til folk begynner til å bli, så det er bra. Men moped er først i toget? Ja, det blir moped da, så får de bli med firehjulinga og slekke ting da etterpå. Heldre motorsykler og slekk. Hvordan er det løypa går? Nei, den går jo her fra Cebu og om Øystersidre Valde, nei, Øystersidre Alders og Sjukheim. Og så tilbake satt om Vestsida, Russland og bort på Virk og hit etter. Ja, da går dagen. Hm? Og da går dagen, ja. Ja, det kommer an på hvor fort du kjører. Så går det noen deler og sånn, har jeg sett? Ja, det går noen deler. Det er alltid noen som trenger noen dekk og veier og forskjellig. Det er det. Eneste mopedbutikken i Valdres, eller? Ja, det er en som har noe slekt og tempo på lager i hvert fall. Ellers er det mange som har litt småttere, tror jeg, at det er noe. Vi får ikke drive reklame for andre enn meg selv. Erik, det var sesongavslutning på Beitstølen i dag, og tropehatten er god å ha i dag. Ja, kjempegod. Styrt hjelm. Men det var bra i går, og da ble det bra i dag. Rekordmye folk. Ja, det ser bra ut i alle fall. Det gjør det. Og her har vi Per Nilsen. Magne Myreng. Magne, beste mopedminnet ditt, det er? Ja, det er nok langt... Hva var det hun het for noe, for å si det sånn? Ja, det var det. Nei, det er nok mange, mange, mange år siden det var i... Ja... Siste var vel 64-65. Så... Men jeg har ingen spesiell... Hva slags moped er det du kjører i dag? Kjører en Corvette 380. 77-modell. Per, hva er det du rager rundt i da? Nei, jeg har en Tempo. Jeg vet jo, en Corvette 66-modell. Og den har jeg hatt i 70. Og før det så hadde jeg en Komet. Og den, det var i 61, og da var det mye rasing, vet du. Men akkurat ta frem hva jeg var ute på da, det tror jeg ikke er så bra. Så, men ellers så er det moro dette her. Men dette her er liksom den satset på, den er pensjonist da. Ja, du bruker mopeden andre dager enn 1. mai også. Ja, jeg kjører rett, så det er fint. Jeg har så mye kjøretøy. Jeg har både moped og motorsykkel og bil og traktor i veteran, så jeg har mye å finne på. Til en tur førre dagen når det var snø, jeg måtte prøve, for hvis det var snø, så måtte jeg prøve ut. Vet du, det lenge siden var smågutt og kjørte. Jeg heter Ole Birger Gjevre. Olav Holdal. Olav, hva er du kjører i dag? Jeg kjører Tempo Corvette. Bruker du noen andre dager enn 1. mai? Ja, litt grann. Det hender jeg kjører en gang turen i Nåbygde, hvis det er fint vær. Men hvor er Anglian? Du, Anglian står hjemme blant noen tohjulinger. Det er litt for tidlig på sesongen når du begynner å bli eldre. I hvert fall med tohjuling. Hvem er vi her? Ola Hilmen Håvi. Rakas Kjellis. Ola, hva er det du kjører for noe? En Reu MRX Pro. Lenger du hatt den? To veko. Og du kjører? En Reu MRX. Hatt den i et år. Hva er det som er bra med de syklene der? Nei, den går nok ganske bra. Han går dit du skal. Takk. Da står vi sammen med to av de verste racerne. Hvor mange år har du vært med? Ja, jeg startet akkurat i år. Ja, jeg startet meg akkurat i år. Hva er det du skal kjøre med? Du skal kjøre med Honda Scoopy. Suzuki Setter. Honda Scoopy, hva er det du kan si om den? Det er en bra moped. Nei, den var veteran i fjor, 580-modell. En trofast og... ja. Bra. Ja, jenter, hvem er vi her? Hilde Klago fra Kølstadbygde. Sigrid Vestern fra Vølebu. Anne-Marthe Yseth Østlund fra Kølstadbygde. Hva er det du skal kjøre i da? Moppen. Skal du tenke å kjøre hele runden, alt det på seg? Hva slags moped er det du har da? Jeg har en Malaguti 68. Hva er det beste med å ha moped? Du må bare kjøre rundt uten at foreldrene skal vite det da. Og da du er slipper å bry deg.
Det fikk de med seg, hvis ikke så får de beskjed om det, ja. Moped, kjører du det hele året, eller? Nei, da har bare vært det noe i vår, for jeg fikk mopeden, eller mopedlappen for ikke så veldig lenge siden, så derfor så har jeg ikke kjørt så mye i vinter. Ja, hvem har vi her? Thomas Vestheim. Hva du skal kjøre for noe, Thomas? 1,50 tonn. Hva det for noe? Det en 10-hjuling, som registrerer som en moped. Bruker du den hele året, eller? Nei, jeg kjøpte den her om 14 dager siden. Det er første turen i dag. God tur. Takk. En av de kuleste syklene og tøffeste gutten. Hva er du heter? Gullik Loma heter. Hvor er du fra? Lomen. Hva slags sykler du kjører? Ja, det en Sky Team Dax 14-modell. Fornøyd med? Ja. Bruker den hele året, eller? Ja. Og vinterdekk om vinteren også. Det er bra, det. Jeg skal kjøre min 68-modell Honda PC. Flott, flott moped. Ja, ja, ja. Han går kanskje bitte litt dårligere i år enn i fjor. Samtidig en sånn at jeg frøser meg for mye i dag til. Bente, herlig gullsak du har. Ja, det er det. Det er en Corvette 66-modell. Erik sin da, så jeg bare låner den i år. Får du låne den ellers i år også, eller? Jeg tror ikke det. Han er ganske vrang på det. Men det er helt meg en gang i året. Det gjør det. Kuleste gule mopeden. Den er din. Ja. Den Honda Summer. Fra 2006. Det er en 4-takter. Hva kan du fortelle om det? Nei, han er gul. Så var det dynamo på? Ja, som også fungerer som starter. Få høre. Hørte du det? Skal høre det en gang til? Nydelig, artig sak. Nydelig. Kjempeartig. Lett å kjøre, mye deler.